Hei alle sammen, velkommen tilbake til en helt ny video med Pixelmon sammen med Tobias Fotnes! Med en gitarrsolo. Ok, men! Legg igjen en like, greier vi 500 likes på denne videoen her, blir jeg dritglad. Og annet enn det, sett i gang, bitches. Share some motherfucking love. Gardas mot Gardas! Ah! Oh, Gardas! Fight! Jeg tar... Oh! Ok, kom igjen da. Hva skjer da? Fight! Ah! Nå fikk du min Gyarados level også. Hva er det du gikk med nå da? Men da er jeg klar for å runne. Ja, det er jeg også. Gratulerer, din Gyarados er bedre enn min. Ja, og nå er det snart jul. Det er snart jul, Gud! Jeg ville bare nevne det, liksom. Vi må nevne det som er viktig i desember. Vi trenger... Tobias Fodnes har bursdag 10. desember! Det er ikke så lenge til. Kanskje... Hva er klokka, alt jeg får si? Hva er datum? Det er 20. Kanskje 2 dager etter at vi har lagt ut denne her, så... Jeg tror det er 2 dager etter. Da feirer Tobias Fodnes bursdag! Ok, så... I dag så tenkte vi skulle pynte litt i jul, apropos jul liksom, og bursdag og alt sånne her greier. Vi må pynte litt, må vi ikke det? Vi må pynte veldig mye, faktisk. Vi må pynte ekstremt mye. Vi trenger et juletre her inne. Kanskje her sånn. Og så der. Vi trenger julestjerne på veggen. Åh, vi må ha julestjerne på veggen, da! Det må vi ha. Men, en ting av gangen. Hva er det vi skal gjøre først? Vi skal ha et juletre ute, da. Ja, det må vi også ha. Men vi skal også... Som dere sikkert ser her, så har vi da mekka en del flere sånne disks, fordi vi har satt opp en blå sånne farm, sånn blå sånne, hva heter de? Jeg glemmer alltid hva det heter, disse blåe eplene. Bær. Ok. De blå bærene har vi satt på farm, så nå har vi rød, svart og blå, som står og holder på. Det rimte! Ja, ikke sant? Men! Og derfor har vi satt på flere røde også, men det er ikke så viktig. Og vi har satt på flere iron disks og alt sånt. Men! Det jeg skulle si, var at jeg skulle vise dere farmen da, hvordan vi har extendet den. Så vi kan gå ut i det blå, skal vi se nå, snør det, la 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 la. Det er desember, og da må det snø! Wow! Ok, hvor er det vi vil ha dette juletreet, mister? Hvor er det vi vil ha det? Hvor skal det være? Jeg vil ha det litt synlig. Ok, så basen er der, vi har farm der. Jeg lurer på om vi skal ha det rundt her. Her ute, kanskje? Ja, her ute. Ja, tenker du på isen, eller ved siden av isen? Vi kan ha det på isen her, altså. Det er det på isen. Men det må jo være under snøen, ikke sant? Det må jo snø. Det synes jeg, oppe på juletreet. Og skal vi pynte med litt... Vi har jo litt ull og sånn igjen, da. Fra når vi... Halt på, kanskje vi skaffer litt glowstone og litt sånn? Ja! Det var en god idé, så må vi lage en stjerne på toppen. Hva er det vi trenger da? Vi trenger sånn spruce wood, sånn der tre som er der. Ja. Ja, så det er bare å begynne å hogge ned. Det er bare å begynne å hogge ned. Har du en øks? Ja. Nei, for jeg har dødd. Ja, du har dødd, du, i mellomtiden. Der har du meg! Woho! Vi trenger litt busk. Men du må jo ikke ta hvilken som helst da, du må jo ta det samme tretypen her, så blir det sånn forskjellige typer. Ja, men det er vel den her, er det ikke det? Nei, det er denne her. Men da får vi et fint og ødelagt trimmet tre her. Det er fint. Altså, vi kunne ikke bedt om mer egentlig. Det er nydelig. Ok. Når er det egentlig skal vokse noen trær her, da? Nå er det midt på natta, og vet du hva? Da må vi gå og sove, da. Da var vi jævla produktive denne første dagen. Ja, dag 1. Don. Vi har ødelagt et tre, dere. Vi har kjært ned trær. Vi har blitt naturkatastrofen selv. Ja, naturhatere er det vel kanskje det heter. Og nå skal vi sove, da. Sove dagen vekk. For så å ødelegge mer natur. NEI! Hæ? Slutt! Åh, brenn! Slutt! Slutt! Brenn! Dette er ikke bra! Hva er det du gjør nå? NEI! Det fikk jeg på kamera! Ja, ja. Skal jeg kanskje bare plukke opp alle tingene dine som har noe verdi?
Vet du hva, vi burde fjerne den der jævla lavapitten som er midt i øya vår her. Den er litt farlig da. Ja, det var den jeg tenkte jeg skulle ta en dusje da. Jeg skal bare ta levelene dine. Sånn, jeg tok levelene dine. Jeg er level 40, ja. 40? Ja. Hva faen, det ruller jeg var level 8? Åja, det var bare det. Da fikk jeg ikke så mye av det. Jeg tror ikke vi ett eller to leveler av dine. Nei, du, vet du hva? Jeg tror at nå er dag 2 omme, og vi har, jeg har ikke en stack med wood engang. Jeg tror vi kommer tilbake til dere, siden dette her kommer til å ta så mye tid. Vi kommer til å måtte hogge, vente, dag nummer 18. Nei, jeg mistet en stack med sånne der treblader opp i lavaen. Ja, men kanskje vi skal komme tilbake da. Kanskje det da. Vi kommer tilbake, vi. Yes. Yes. Yay! Endelig begynner vi å få nok tre! Ja, nå er vi et steg nærmere! Å fader, jeg får jo ikke tatt med den ene her, jeg. Der, jeg må jeg holde på sånn her, jeg må holde på sånn. Da går jeg opp livet. Åh, ja! Der! Så nå har vi, jeg har 1, 2, 3, 4, nesten 5 stacks med wood, og jeg har 1, 2 stacks, ja, 2 og en halv, 2, ja, rundt 2 og en halv stacks med leaves. Hvor mye har du? Livs spesielt, det er viktigst. Det har jeg nok av. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 stacks. 7 stacks. 7 stacks. 7 hele stacks. Så vi kan egentlig bare begynne, jeg orker ikke å holde på med det. Hva synes du om denne stammen da? Oi, det ble svært. Det ble grisesvært juletre. Skal vi justere ned litt? Et par hakk, kanskje. Ja, kanskje vi... Nå må vi roe ned toget, nå går det alt på bort der! Herregud! Nå tenker vi litt mindre baner, ikke sant? Ja, det er... Noen ganger så må vi bare skalere ned egoet vårt, ikke sant? Det som har vært fett med det juletreet her, er at vi har... At det er mulighet til at vi kan lage en liten inngang, da. Sånn at vi kan ha sånn der adventskalender inni. Ja, det var gøy, da. Og så bare ta vekk for eksempel det her, da. Sånn, nå også bare ha en liten sånn dør på den ene siden her. Men skal vi bare bygge den opp sånn her? Ja, jeg tror vi bare bygger den ganske opp først. Jeg kan vente på at dette blir det styggeste juletreet noen ganger. Ja, det tror jeg også. Ok. Ok, nå får vi bare starte med leaves. Hæ? Ja, det har vi nok. Jeg kaster litt til deg, der. Vær så god. Ja, jeg kommer. Oi, shit! Der datte jeg litt, ja. Skal vi bare fjerne alt det her sånn? Men vi må starte en... Vi må hvertfall være tre over bakken før vi starter... Der, da! Er du ikke enig? Eller lenger ned? Kanskje lenger ned, eller? Kanskje en lenger ned? Vi trenger ikke egentlig å fjerne det, da. Vi kan egentlig bare fortsette, siden jeg tror vi må ha noe der uansett. Får jeg se på den fine himmelen, siden nå har vi sittet oppe en hel natt og... lagd juletre. Ja. Jeg skjønner at jeg er sliten! Du er sliten! Det her tok litt tid, det var, vi trodde det bare var liksom, ok, vi trenger bare 6 stacks med litt leaves. Vi trenger, ok, no problem, vi har jo 5 stacks med wood, så dette her burde gå fint. Det er ikke sant. Men holdt det, Valde! Nei! Nei, det holdt absolutt ikke. Så nå skal du få se denne sjukeste, dette er Norges største juletre i år, i Pixelmon og Minecraft, så er dette Norges største, og vi... Er du klar? Nå skal vi vise deg, ok, nå... Aaaaaah! Ok, nå må vi se på deg, Pharaoh! Bli med meg, kompis! Nei, Pharaoh! Help me out! Kom igjen da! Nei! Pharaoh, jeg velger deg! Jaaa, juletre! Her er juletreet vårt! Vi skal jo egentlig pynte det og få på en stjerne. Vet du hva, kanskje vi heller skal lage en liten pokeball som lyser på toppen? På toppen? Kanskje det. Men, ja. Men! Det er egentlig, vi tenker at det sparer vi til neste episode. Vi har også jobbet litt inni juletreet. Ja, inni juletreet skal vi se om vi finner inngangen da. Her, hvor er det? Det her er det. På denne siden. Her, vet du. Her, og her tenkte vi... Og rett og slett legge episodens kommentar, eller ukens kommentar, et eller annet vi finner ut av det.
Ja, så legg igjen en snasende bra kommentar i kommentarfeltet, så kommer du på veggen her et sted. Jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det da, men... Og da, for å komme dit da, så må du si Tobias er best! Nei, nei, nei. Hashtag... Da kommer du inn hit, ikke sant? Vet du hva du må skrive? Tobias er best? Hashtag yeah. Alle er bra! Hashtag alle er bra! Alle vinnere! Alle er vinnere! Hashtag alle er vinnere, og god jul! Og så kan du skrive kommentaren din etter det. Da kommer du på denne fine veggen her, eller hva faen dette er for noe. Nei, men da kommer du inn her, ikke sant? Det blir bra. Åh, shit. Ja, her skal vi dekke hele hytta med kommentarer oppover. Yes. Men juletreet ble bra. Det ble veldig fint. Jeg synes det ble veldig bra. Men vi tar vel ikke og avslutter uten en liten pokehunt, som vanlig. Nei, vi skal jakte. Det er Pokémon. Vi skal jakte Pokémon. Pokémon Nei. Go! Pokémon Go! Nei, det er så mye mer spennende Pokémon her da. Ja, det har jo endret seg litt da, så nå er det jo kaldt her. Yes! Nå snur det ikke da, det er litt kjipere. Nå, ja, det er litt kjipere faktisk. Det er faktisk litt kjipere, ass. Legendary? Det er her ved meg. Her er Lugia. Nei. Jo. Nei. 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 Jeg skal ha Lugian. Åh, han broka free. Det går fint. Bag. Ny Pokéball. Ultra. Kom an. Ja! Nei. Jo! Jeg fikk Lugia! Åh! I søren. Åh, fy feite! Jeg fikk Lugia. Er det mulig? Åh. Nå blir jeg søt, faktisk. Ja! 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 Å, herregud! Det der er det sykeste. Det var min nest siste ball! Gud bedre, hva slags støgg Pokémon er det her? Men, jeg tror dette her er slutten på visa. Nå trenger jeg å gå og legge meg. Jeg skal redigere en lang episode, hvis jeg har 4 timer rått content her. Så dette her er bare insane. Annet enn det, håper dere likte episoden. Legg en like, kommenter og abonner. Elsker dere. Ha det bra. Ha det bra.